Sara, nå skal vi snakke om hvordan du har det i Norge. Jeg vet jo at du bor på mottak. Så har jeg hørt at du har fått en venninne som heter Aisha. قلنا نحكي هلا على الوقت هلا بالنرويج انت هي بتعرف انه انت ساكنه بالكم وبتعرف انه عندك صديقه اسمها عيشه هي من سوريا Og så er det sånn at Mona på mottaket har fortalt at du ikke har det så bra, Sara. Hun sier Mona på kamp, hun sier at du ikke har det så bra, Sara. Ja. Sara, nå ser jeg at det ble litt vanskelig for deg det her å snakke om. Du ser Saba eller Kitekken her en måte. Ja. Tale introduserer på en fin måte et vanskelig tema. Men likevel så ser vi at Sara lukker seg. Et godt tips her kan jo være det å snakke om selve samtalen. Og metakommunisere. Det er sånn, Sara, at det kan jo være vanskelig å snakke om hvordan man har det. At Ole hikser noe Saba. الواحد يحكي عن كيف وضعه. Men så er det jo sånn at det er jo dette den samtalen her dreier seg om da. Nettopp å snakke litt om hvordan man har det. Du heller vil ikke merke han kiff en tid heller har seg. Det er fint å se at Tale tåler stillhet, at hun tåler pauser. Vi må huske det at barn trenger tid til å huske og tid til å fortelle. Har Mona snakket med deg, Sara, om at hun er bekymret for deg? Har ikke det ikke man har noe hjelp av henne, ikke? Ja. Hva er det Mona har fortalt deg da? Så har ikke det ikke man har. Nå lasse han til å lave meg og tenge en kamerat bilde. Og han har en bøyen hele nødde alene. Hva tenker du, Sara, når Mona sier at du ser trist ut? Sjor ikke Sara blir noen til bøyen, er det ikke Sara? Nå sa alene. Hva er det som gjør deg trist da, Sara? Skyrim Zalek. Anna må bare. Du vet ikke, nei. Hvor lenge har du vært trist da? Det skyller ikke ikke halset, Sara. Anna må bare på sommer kan jeg ikke ha vel. Må bare en hek. Da sommer på dekket hek. Du vil ikke snakke om det, nei. Det er helt greit, Sara. Er det noen du tenker at du kunne snakke med om det her? Ma fi mushkile sara. Fi hada fi kitahki an al-mushkile ma'a. Bokun Mona. Kanskje Mona, ja. Det er fint, Sara, at du har noen å snakke med, noen som du stoler på. Og da lurer jeg på om det er ok for deg at jeg forteller Mona om det du har snakket, du har fortalt meg nå. At ol كثير منيح انه تقدري تحكي مع شخص تثقي فيه. معلش اذا حكيت مع منى هذا الشيء اللي انت خبرتيني عليه هلا. يا. Det er fint. Det er fint å se hvordan Tale bekrefter og anerkjenner Sara. Uten å presse henne. Likevel så vil ikke Sara fortelle. Da er det fint at Tale spør Sara hvem det er hun stoler på, hvem hun kan snakke med. Og så ber om tillatelse til å snakke med den personen og om det Sara har fortalt.